Så gøy å se at så mange kom. Det veldig hyggelig. Og egentlig når jeg rundt og holder foredrag, så tenker jeg også at det er også litt trist at det så mange som kommer. For det betyr at det mangler veldig mye informasjon og kunnskap der ute om akkurat den sykdommen. Så jeg skal prøve å bidra med mitt I dag, så håper jeg virkelig at dere sitter igjen med noe etterpå. For dere som har vært på foredrag med meg før, som det kanskje noen her, så vil dere kjenne igjen noe av det jeg sier I dag. Og så vil jeg også snakke om litt nye ting og ting som har skjedd den helt siste tida, ettersom I de siste, jeg vil si 2-3 årene, har sett at det veldig, veldig mye som skjer på det feltet her, og da særlig på forskningsfronten og på det som handler om anerkjennelse. Så jeg kommer til å ta dere med gjennom en del av disse tingene jeg ser på som veldig positive utviklingstrekk, ting som peker en retning. Jeg kommer til å snakke litt om fortiden og historien. Jeg kommer til å snakke litt om denne diagnostiseringen, som et sentralt spørsmål når det kommer til denne sykdommen. Hvorfor det har blitt så mye kontroverser, og så kommer jeg til å snakke I andre halvdelen etter pausa, kommer jeg til å snakke om hva vi ser på forskningsfeltet nå, da særlig internasjonalt. Så jeg begynner med dette bildet her. Som dere ser det hendene til en eldre herremann. Dette hendene til en av verdens mest anerkjente medisinske forskere, en amerikaner, og det han holder I hendene her, som en liten chip, det skal jeg komme tilbake til, hvorfor jeg begynner med akkurat disse hendene, for dette bildet skal jeg komme tilbake til senere. Men det at en av verdens fremste forskere, for han på dette bildet fordi han har engasjert seg I ME-forskning, nå inne I dette feltet, og at dette bildet fra en artikkel I et vitenskapsmagasin som heter Nature, som kanskje det mest prestigefylte I verden. Og det handler hele artikkelen om ME, hvor overskriften at de biologiske årsakene bak ME begynner å bli avdekket. Senest for et par måneder siden hadde det samme tidsskriftet en ny artikkel om noe av de samme tingene, om at ME-forskningen I ferd med å bli satsa mye mer på, på rett vei, og med intervjuer med en rekke fremtredende forskere som nå har kommet inn på feltet. Jørgen, kan jeg få et liten innpunkt her? Ja. Jeg har beklageligvis glemt en ting, og det at jeg lovte en her I salen å be dere om å skru av mobiltelefonen deres. Det noe som el-sensitive her, mobilen-sensitive. Det I orden at dere sitter på flatmodus? Så tusen, tusen takk for at dere skjønner det. Ja, som jeg sa, det grunnen til at jeg begynner her fordi det var egentlig ganske utenkelig, bare for noen få år tilbake, at denne forskeren og de andre som jeg skal snakke litt om senere, var involvert på ME-feltet, og at dette tidsskriftet, et av verdens absolutt fremste, og som leses av en rekke vitenskapsfolk med stor interesse, faktisk skriver artikler, lange, grundige, gode artikler om ME. Det gjelder ikke bare dette magasinet, man ser det også I en rekke andre tidsskrifter som handler om vitenskapelige både studier og også reportasjer, at man ser langt mer oppmerksomhet på det feltet nå enn det man gjorde før. For dette tross alt dessverre et felt som har vært preget av strid, av bagatellisering, var stor kunnskapsmangel. Den kunnskapsmangelen gjelder også da helsevesenet og egentlig hele samfunnet for øvrig, og som har gjort det veldig vanskelig å være pasient. Gjennom mange år så har jeg sett at alvorlige syke pasienter har blitt sviktet av de som skulle hjelpe dem til å få et bedre liv, og mange har blitt regnet overlatt til seg selv. Det gjelder også pårørende til disse pasientene, som I mange tilfeller har slitt med å få hjelp
i de fleste tilfeller kanskje til. Mange av pasientene har bare fått beskjed om å ta seg sammen, at de ikke egentlig syke. Så det da pasientene selvsagt, de har ikke noe valg, og deres pårørende, og så det en lite knippe dedikerte forskere og leger, som har slåss imot dem egentlig i 3-10 år minst. Så jeg begynner jo da her for å si at dette i ferd med å snu. Og dette den første setninga jeg skrev i en boka jeg skrev om ME, som nå faktisk 6 år siden kom ut. Og det grunnen til at jeg står her. Jeg i utgangspunktet journalist. Jeg også pårørende til en mor som var ME. Og det var bakgrunnen for at jeg begynte å gå inn i dette feltet her som journalist og jobbe med det på den måten. Og jeg skrev, jeg jobbet i cirka 2,5 år med å skrive en dokumentarbok om egentlig hele historien bak sykdommen, hvorfor det har vært så mye kontroverser, hvorfor man har endt opp der man faktisk har endt opp. Og også en del rundt forskningsinnsatsen på området. Og jeg begynte den boka med setningen «Noe i ferd med å skje». Som sagt, dette var da i 2011, og jeg mente etter å ha fulgt feltet da i et par-tre år, veldig tett på, snakket med mye forskere og også mye pasienter på rundt andre involverte, men jeg hadde også vært på mye konferanser og hatt tett kontakt med en god del forskere på feltet. At jeg så ting som tydet på at det var noe som faktisk skjedde på feltet som var annerledes enn det man hadde sett før. Det jo en dristig åpning på en bok, fordi det ikke som kan spå fremtiden. Og det kan jo gjennom et magplask at man har den åpningssetningen, og så skjer det ikke stort allikevel. Men i de årene som har gått, og det har gått 6 år, og noen vil si at ja, men vi sliter jo fortsatt, og ja, men i løpet av de 6 årene så har jeg har fulgt feltet tett altså, så vil jeg bare si at jeg har blitt styrka i det jeg skrev den gangen. Troen på det er styrka fra min side. Og skulle jeg skrevet en bok i dag, så hadde jeg nok begynt der. Jeg har blitt mye mer sikker på at noe faktisk skjer på feltet, som en klart positiv utvikling, og som man kommer til å nyte godt av i årene fremover. Dessverre så jo forskningsverden da, som dette historien handler om, for det forskning som kommer til å bringe feltet videre, og det en sakte affære. Så for pasienter så har jeg jo stor forståelse for at det kjennes fryktelig sakte, tungrot og at det går tregt. Men det jeg skal prøve å snakke litt om i dag, og prøve å gi en forståelse av at det faktisk endring på gang, så jo håpet at det faktisk gir håp for de som sliter i det daglige. Vet det sitter flere pasienter her. Og at det i hvert fall en kime til at det kan skje ting i løpet av i hvert fall ikke alt for lang fremtid. Så jeg har en følelse av at vi står oppe i en brytningstid, sterkere nå enn det jeg gjorde for noen år siden. Det betyr selvsagt ikke at det noen løsninger rundt hjørnet, men det betyr at det veldig mye på gang. Så for å understreke det, så tenkte jeg skulle begynne med å lese en liten passasje høyt for dere, fra en blogg, faktisk. Den går som følger. Se for deg at du går på jobb eller skole hver dag. Du går på treningssenteret, sammen med familie og venner, og lever livet ditt fullt og helt. Så en dag våkner du opp syk. Du tenker du blitt kraftig forkjølet, eller kanskje influensa. Dagene går, og du tenker at det burde ha gått over, men det gjør ikke det. Du har verk i kroppen, du totalt utslitt, så kan du se for deg at du aldri blir bedre. Du hjemsøkes av kraftig utmattelse som ikke slipper taket, og det hjelper ikke hvor mye du enn forsøker å sove. Enhver liten anstrengelse gjør deg bare dårligere. Du tvinges til å slutte på jobben eller skolen. Du makter ikke lenger å delta aktivitetene du satt som pris på. På enkelte dager kommer du deg ikke engang ut av sengen. Det verste at legene dine ikke aner hva som galt, og ingenting ser ut til å hjelpe.
Tenker man kanskje at dette en eller annen pasient som har en egen blogg og prøver å beskrive hverdagen sin eller noe lignende. Men det det altså ikke. Den bloggen ganske fersk, og den ble skrevet av denne mannen her. Dette en av de aller mektigste helsetoppene i verden, om kanskje ikke den mektigste. Han topplederen for det amerikanske folkehelseinstituttet, som den største aktøren innen helseforskning i verden. Enorme budsjetter, og det som skjer der, ekstremt avgjørende for hva som skjer på hele feltet, for å si det sånn. At han skriver, man kan si, ok, han har skrevet litt om denne sykdommen, han skriver jo sikkert om sykdommer hver dag og på samme måte, og ja, han skriver jo selvsagt om andre sykdommer også, men det har aldri før skjedd at en person av det kalibret har gått ut så aktivt på ME-feltet og sagt at nå skal det skje en bedring, nå skal dette satses på en helt annen måte enn det som har blitt gjort før. I en pressemelding som kom fra Folkehelseinstituttet i USA i 2015, så ble det sagt at dette en av de mest utfordrende sykdommene som vi enda ikke har et godt svar på. Og Francis Collins da, han har også uttalt seg en rekke intervjuer med store medier om at dette alvorlig, det et desperat behov for nye ideer, og de skal bevise at de mener alvor. Og når en fyr som dette her, som sitter helt på toppen i det amerikanske helsehierarkiet, som det viktigste i verden, går ut med så klar tale, og dette ikke det eneste han har gjort det flere ganger, og også ganske nylig, gjennom de siste par årene, så betyr det noe. Han sier ikke dette her, uten at han ganske trygg på at dette vil de faktisk følge opp. Han ønsker ikke å bli tatt på senere, at det bare var tomme ord. Han har også vist et virkelig oppriktig engasjement rundt dette her, og ser ut til å ha forstått hva det handler om. Så det en ting. Jeg begynner med noen sånne drypp av positive ting. Noe annet som har skjedd dette her. Hun som sitter der heter Jennifer Bray. Hun var tidligere doktorgradsstudent på Harvard. Det regnet som kanskje det beste universitetet i verden. Men hun måtte gi seg når hun ble alvorlig syk med ME. Men hun har klart da utrolig nok, for hun har vært temmelig dårlig, og det sikkert flere av dere som har sett denne dama, fordi hun har laget en dokumentarfilm, som denne her, som heter Unrest. Den kan dere nå se på Netflix, om hvordan det har vært for henne å oppleve å få denne sykdommen og møte med helsevesenet, og hun snakker også med en rekke forskere og leger. Veldig sterk film, og den har fått massiv presseomtale, masse oppmerksomhet. Den var veldig, veldig nære å bli en av de fire dokumentarfilmene som ble nominert til Oscar. Den var på helt siste 15 filmene som var vurdert, og det et ganske trangt nåløye. Og har definitivt bidratt til å snu, altså vært med bidratt til å snu holdninger. Hun har også dette foredraget her som ligger ute på det som heter TED Talks på internett, som en veldig populær nettside hvor det legges ut små korte foredrag. Et foredrag som anbefales veldig sterkt. Det varer vel ikke så veldig lenge, tror jeg. Jeg tror det sånn type 15-20 minutter. Og hun forteller veldig godt på en pedagogisk måte om hvordan det å være syk med dette, altså en sykdom ingen forstår, og hvorfor man i den situasjonen man er. Så det går an å gå inn på den nettsida der, hvis man ønsker å se det der film man foregår. Og det har blitt sett av, dette en gammel skjermdump, så nå tror jeg det over 1,6 millioner mennesker som har sett det foredraget hennes, og helt sikkert veldig, veldig mange også som har sett dokumentarfilmen. Og alt dette jo med å bidra. Dette ting man ikke har sett før. Det med å bidra til å gi sykdommen et ansikt, og også forståelse for hva dette faktisk handler om, og hvor syke disse pasientene Så har vi jo sett også i Norge at det har skjedd ting. I fjor så ble det
satt av og bevilget 30 millioner kroner spesifikt til ME-forskning. Det ganske mye norsk målestokk. Og det ble også gjort en stort arbeid med hvem som skulle få disse forskningsmidlene gjennom å ha et brukerpanel, blant annet bestående av pasienter og pårørende. Panelet jeg selv satt i for øvrig. Og det endte opp med at fire forskningsprosjekter fikk noen millioner hver, og i gang med spennende forskning i Norge. Og dette første gang forskningsrådet har gjort noe sånt, å involvere pasienter i arbeidet med hvem som skal faktisk få forskningsmidler. Så, det var noen stikkord til å begynne med. Jeg skal komme litt tilbake til enda mer om hva som skjer på feltet, men først så må jeg ta dere litt igjennom hva som ikke har vært bra på feltet, for at man skal skjønne at man litt entusiastisk for at det faktisk går fremover. Jeg begynte som sagt å jobbe med bok om dette her, fordi moren min ble syk, og hun fikk en ME-diagnose. Hun en av de som aller hardest rammet. Jeg har ligget nå på et mørkt rom og ikke vært ut av senga på over 10 år nå. Jeg er jo selv fra Vestfossen, sånn opprinnelig. Så ikke så langt unna, jeg er nesten hjemme igjen nå. Og hun ligger fortsatt på sykehjem og veldig syk. Selv om hun litt bedre nå enn det hun var på det verste. Og det så ille med de pasientene som blir så dårlige at man i perioder tenker at hun kommer ikke til å overleve. Utrolig nok så har hun gjort det. Hun nærmer seg 70. Og jeg må innrømme at man da tenker etter så lang tid at ja, det skjer mye positivt på feltet nå, men moren min og de som så gamle som henne, så tenker man liksom de, i hvert fall de som har blitt så dårlige, at spørsmålet om de kommer til å nyte godt av de fremskrittene som skjer nå, fordi det tar fortsatt litt tid. Og dette gjelder jo ikke bare henne, det gjelder mange. Mange som har vært syke i årevis, og aldri hatt noe godt tilbud om hjelp. Og sånn burde det selvsagt ikke vært. Jeg snakket med mye pasienter og pårørende. Og det jo... Jeg tror veldig mange innen helsevesen tenker at det eneste som liksom greia at vi må kunne fortelle hvordan de skal bli bra eller bedre. Men de pasientene og pårørende jeg har snakket med, så det ofte ikke det handler om. De vet stort sett ganske godt hvilken situasjon de har kommet til, at her finnes det ikke noen quick fix. Og det de gjerne sier at det vi savner noen som bare sier at hei, jeg ser du syk. Jeg ser du veldig syk. Jeg vet ikke hva det jeg kan ikke fortelle hva som forårsaker deg, men jeg her, og jeg skal hjelpe deg så godt jeg klarer. Og kommer man dit og møter en lege som sier det, eller andre helsearbeidere som sier det, så det ofte nok. Da de pasientene sjeleglade og veldig fornøyde. Vi har jo møtt pasienter som har møtt så mye motstand og vanskeligheter på sin vei, at bare hvis de først har møtt en person som tar det utgangspunktet, at jeg tar deg på alvor, jeg skjønner at her noe gærent, og jeg skal gjøre det beste jeg kan, selv om jeg ikke kan gjøre deg frisk, så det noen av de som de blir så glad at de knekker sammen og gråter. Og det jo det som bakteppet, for at det også nå entusiasme for at det faktisk skjer noe positivt. For det jo en grunn til at man har havnet der. Og det handler jo om at man ikke har gått inn i dette feltet på den måten man burde gått inn i det mye, mye tidligere med forskning og søken etter mer kunnskap. Veldig mye av dette her handler om anerkjennelse. Anerkjennelse på hvor syk, altså hvor syke disse pasientene hvor lite som gjort, at her har man faktisk sviktet noen av de mest sårbare pasientene man har. Og en sånn anerkjennelse, det fører til innsats. Så kommer man dit, og det det jeg prøver å vise nå, at der man virkelig på vei til å komme, da vil ballen begynne å rulle.
Så hvorfor har man ikke da vært der før at man har fått den anerkjennelsen? Jeg skal prøve å ta dere med litt gjennom litt grann bakgrunn, bare for å sette, altså sånn at dere skal skjønne litt av hvorfor man er der man er. Og det greit å vite litt om noen begreper her. Det chronic fatigue syndrome er begrep som har blitt brukt om disse pasientene helt siden slutten av 80-tallet. Og det har også blitt brukt dette litt vanskeligere ordet, myalgisk encefalomyelitt, som stammer helt tilbake fra 50-tallet, og som også ligger inne i diagnosesystemet til Verdens helseorganisasjon. Og disse har på en måte blitt brukt litt om hverandre. Men går man til forskningslitteraturen, så er det i stor grad dette øverste navnet som blitt brukt. Jeg skal si litt mer om problemene rundt akkurat dette her senere. Men det greit å vite at disse navnene det som blir brukt om sykdommen av forskerne. Og i de siste årene, man forkorter det da ME og CFS, så har man gjerne i større grad slått sammen og kaller det ME-CFS eller CFS-ME. Så man ikke blitt helt enige om hva slags navn man skal bruke. De fleste etter hvert blitt enige om at dette øverste, som oversatt på norsk har blitt hetende kronisk utmattelsessyndrom, eller enda verre, tidligere ble det kalt kronisk tretthetssyndrom, det et dårlig navn. Det trivialiserende, og det gjenspeiler ikke alvorlighetsgraden av sykdommen. Så man har helt mot dette her de siste årene, og mitt rådtips at etter hvert som forskningen nå skrider frem, så kommer man sannsynligvis, tipper jeg, til å ende opp med noen helt nye navn etter hvert. I hvert fall på grupper av pasienter etter hvert som man finner mer ut av hva som faktisk årsaken. Og så det hvilke symptomer da pasienten har. Og jeg skal snakke litt kjapt senere om diagnoskriterier, men jeg tenkte det greit å gå gjennom de aller siste, bare for å gi en liten oversikt over hva slags hovedsymptomer eller kjernesymptomer man ser. Og dette de aller siste diagnoskriteriene som ble laget i 2015 fra Institute of Medicine. Og de sier at det skal være betydelig nedsatt funksjonsevne, det skal være nyoppstått, ikke resultat av anstrengelse, og du blir ikke bedre etter hvile. Så det hovedsymptomet egentlig, kjernesymptomet for disse pasientene dette her. Det at de blir verre etter aktivitet eller anstrengelse, altså det kan være veldig små ting det snakker om. For noen det en tur på butikken, for andre det å ta en dusj. Og for atter andre som helt sengliggende, så kan det være å få spist litt grann. Og det det symptomet som kjennetegner sykdommen i størst grad, og som må være til stede for at man skal kalle det ME. Søvnproblemer har de aller, aller fleste. De føler seg ikke uthvilt når de våkner om morgenen. Så det et stort flertall som sliter med det som heter kognitiv funksjon, det vi gjerne kaller hjernetåke. De sliter med at ting ikke fungerer, altså hukommelse og konsentrasjon. En av legene i USA som så noen av disse pasientene på 80-tallet, var blant de som meldte inn dette første gang til helsemyndighetene. Han sa at dette pasienter som kjører seg vill i en landsby med ei gate. Og så det noe som heter ortostatisk intoleranse, altså det vil si problemet med å stå oppreit, svimle etter å ha med sirkulasjonsproblemer å gjøre. Så det også en ting som viktig, og det at det avhenger av hvor ofte pasienten har disse symptomene, og hvor kraftige symptomene det skal være av en viss grad for at man faktisk kan kalle det ME. Så det var bare en liten kjapp gjennomgang på det. Og så tenkte jeg det greit å si noe om, fordi dette viktig, mener jeg. Og denne grafen her pleier jeg alltid å ha med på foredrag. Fordi det mange som tror at ME-pasientene ikke så veldig syke.
Men det faktisk en ting det gjort mye forskning på. Og den forskningen viser i stor grad det samme gang på gang på gang på gang. Her har du en graf fra en forskningsartikkel fra 2011. Der har de sammenlignet en del sykdommer og sett på funksjonsnivået til pasientene. De har brukt et måleskjema som vanlig å bruke for å se hvor nedsatt funksjon pasientene har, altså hvordan de fungerer. Og som ser her, så den blå linja i toppen jo da den friske befolkningen. De ligger jo høyt på funksjon på alle disse områdene som fysisk funksjon og generell helse og smerte og så videre, og mental helse. Og så har man noen pasientgrupper under her. De har plukket ut noen for å vise dem fram. Og så kan man jo gjette da hvem som hva. Her er det vel leddgikt, depresjon, ME og kreftpasienter, tror jeg. Og som det ganske tydelig kommer fram, man måler det på disse pasientene, og dette ikke den eneste studien som har gjort det, dette har jeg gjort mange ganger, så kommer ME-pasienten ut her nede helt i bom. Altså, ganske stor forskjell sammenlignet med de andre pasientgruppene på hvor dårlig de fungerer. De rett og slett ekstremt syke, blant de aller dårligste pasientene funksjonsmessig, som De havner alltid helt mot bunnen av lista. Dette samme skjema, det litt annen måte å vise det på. Det en enda nyere gjennomgang av mange hundre pasienter, som viser akkurat det samme. Her disse røde og her oppe, det normalbefolkningen. De som friske, så har man ME-pasientene. Jo lenger ned her, jo dårligere du. De ligger altså langt, langt, langt dårligere enn friske personer, og også de aller fleste med andre sykdommer. Bortsett fra på et par områder som man har ringet rundt her, og det på det som handler om den mentale helsa. Der klarer de faktisk, det litt varierende funn der, men i mange studier så viser det seg at der ikke ME-pasientene så redusert. Det skulle jo bare mangle om de ikke har litt reduksjon i psykisk helse også, etter å ha vært syk ofte i mange år. Men der det veldig ofte at de toucher opp mot normalgrensene, og ikke har de utslagene man ser på den fysiske funksjonen. Så det griper litt inn den debatten da, som man aldri blir ferdig med, som man burde vært ferdig med, om dette psykisk eller fysisk. Den debatten egentlig over, men noen tviholder på den fortsatt. Et spørsmål. Kommer disse sjansene til å bli lagt ut på noen sider eller muligheter til å få? Om det blir lagt ut, det må være opp til andre enn meg, men det helt greit for meg. Ja, jeg som pratet, så det Heidi Tokle Pågru, leder av Buskerud Fylkeslag, ME Buskerud. Vi filmer, så vi kommer til å publisere filmen. Ja, dere kan også få PowerPoint. Og hvis han tillater PowerPoint blir lagt ut, så gjør vi det. Da blir det lagt ut på Facebook-siden vår. Okay. Norges ME-forening, Buskerud Fylkeslag. Men kan informere litt mer om det senere. Takk for vise interesse. Ok, så da har jeg vist dere forskning, og det bare et par eksempler av mange som viser at disse pasientene ekstremt syke. Så hvorfor man da fortsatt der at det finnes alt for lite forskning på pasientgruppa? Man vet alt for lite, og det satsa veldig, veldig lite på å finne ut mer. Og hvorfor blir ikke disse pasientene sett og tatt på alvor på den måten de burde vært sett i helsevesen og samfunn? Vi har fortsatt disse overskriftene, dette ikke gamle artikler, om ME. Ikke tatt på alvor, behandles forskjellig hos NAV, mange sliter med i møte med NAV. Og de ønsker å bli møtt med respekt, altså underforstått. De føler ofte ikke de blir det nå. Disse artiklene kommer dessverre fortsatt med en mellomrom. Forhåpentligvis litt sjeldnere enn før, men det ikke. Man har langt ifra kommet i mål med å ta dette med det alvoret man burde ha gjort. For å forklare hvorfor vi fortsatt der og har kommet dit i utgangspunktet, så skal jeg ta dere med litt tilbake i tid.
litt historie. Det skal gå fort. Men på 1980-tallet I USA så var det en del leger forskjellige steder I landet som så en gruppe pasienter som kom inn på klinikken deres som de ikke hadde sett før, I hvert fall ikke disse legene. De kom inn, de opplevde pasienter som om de hadde en kraftig virusinfeksjon, og det var sånn de behandlet dem til å begynne med, fulgte de opp og regnet med at ok, dette kommer til å gå over, vi vet ikke helt hva det men de blir nok bra igjen. Problemet var at veldig mange av disse pasientene ble aldri bra igjen. Noen av dem ble bare dårligere og dårligere, og de ble alvorlig syke, og ingenting så ut til å hjelpe. Så noen av de legene som så disse pasientene, de meldte dette inn til amerikanske helsemyndigheter, som begynte å undersøke det. Og så hadde det seg sånn på den tiden på 80-tallet at det var en annen sykdom som krevde mye oppmerksomhet, særlig I USA, og som frembrakte en viss grad av hysteri, naturlig nok, fordi man ikke hadde hverken løsninger eller skikkelig svar enda. Og det det sikkert noen av de som sitter der som til og med husker. Det var AIDS. Også en type sykdom som begynte som en mystisk lidelse, hvor folk ble veldig mye dårligere, og man ikke klarte å finne ut av hva det var med en gang. Og når dette dukket opp, disse pasientene, så var det selvsagt noen som lurte på, åh, det enda et virus? Det enda en sånn type sykdom? Og dermed så ble dette også en veldig stor mediesak. Dette et førstesideoppslag I Newsweek I 1990, som jo et av de største nyhetsmagasinene I USA. Og det var en rekke skriverier og TV-innslag om denne sykdommen, og helsemyndigheten I USA sa at de på et tidspunkt hadde flere henvendelser om ME og kronisk utmattelsessyndrom, ME, enn de hadde om AIDS. Og det var I en tid hvor da AIDS var på alles lepper. Så var jo selvsagt problemet at man begynte å gjøre noen spede forsøk på forskning til å begynne med på slutten av 80-tallet. Men man fant jo ikke svaret. Man klarte ikke å finne et virus eller noe umiddelbart som sa at ja, her vet vi hvorfor disse pasientene syke. Og den forskningen var jo ikke veldig mye, men det ble gjort noe, og når man ikke fant noe, og det I tillegg var en veldig stor mediesak, så ble altså da endte det med, som det ofte gjør, at da finner mange det for godt å begynne å synse og mene. Så det ble sagt mye rart om disse pasientene. Først så trodde man at dette var noe som rammet såkalt, dette var jappetida, så sånne folk som var ute etter suksess og karriere, så en periode så kalte de det for jappesyke, eller jappepest. Men det viste seg jo å være feil når man begynte å se på disse pasientene. Og så fant man ut, ja, nei, men det en overvekt av kvinner her. Ja, da det en motesykdom. Da det nok bare kvinner som ikke tåler det moderne liv og alt stress og så videre. At dette bare en moderne form for utbrenthet. Og dette gikk igjen. Folk begynte å synes og mene. Da hadde ikke noe basis I noe forskning eller noe kunnskap om pasientene. Ofte så var det folk som syntes uten å ha sett en eneste pasient. Og en lege sa til og med I New York Times at dette bare var ordinære nevroser som nå til dags åpenbart seg som tretthet. Det ble altså av mange innenfor det medisinske miljøet sett på som en ikke-sykdom. Dette var, pasientene var egentlig ikke syke. Og I tillegg så fikk det da dette navnet kronisk utmattelsessyndrom, som ikke akkurat var med å heve status på sykdommen, som rett og slett fungerte mer trivialiserende. Alle har jo vært sliten en gang. Og dette dessverre noe som festa seg. Dette jeg har lest mye om dette opp gjennom tida, og også når jeg jobbet med boka, og det flere som enige med meg I den analysen, at veldig mye av det man har sett senere stammer fra den perioden hvor dette fikk lov til å utvikle seg, at man snakket rett og slett disse pasientene ned, og det planta seg skikkelig I det medisinske miljøet, og det sliter man med etterrønningen av den dag I dag, til tross for at det nå langt mer forskning og mer kunnskap, selv om det alt for lite,
som sier at det man snakket om den gangen, det jo bare tull. Dette ikke noe motesykdom, det ikke noe hysteri, det ikke utbrente kvinner. Newsweek oppsummerte det allerede I 1990. De oppsummerte der det dette feltet senere kom til å slite med I et par ti år. Når lidelse får stempelet stressrelatert, psykosomatisk eller rett og slett innbilt, så faller interessen for lidelsen I det medisinske forskningsmiljøet. Og det gjelder delvis dessverre den dag I dag, men som jeg nå, eller som vi nå ser I ferd med å endre seg. Så det det fører til da? Når ting ikke blir tatt på alvor I det medisinske miljøet, og ting blir ledd litt bort, og ingen egentlig vil jobbe med det, det får ingen status. Det fører selvsagt noe på forskningsfronten. Her har jeg samlet litt forskningsbevilgninger fra amerikanske helsemyndigheter gjennom 6 år jeg har sett på her. Og hver av disse stolpene et år, og av de store kategoriene her så hver en sykdom. Dette penger til forskning I millioner dollar fra det amerikanske folkehelseinstituttet. De bevilger mye penger hvert eneste år. Så for eksempel da, MS, multiple sklerose, neurologisk alvorlig sykdom, har ligget på rundt 100 millioner dollar hvert eneste år. Så 100 nye millioner dollar hvert eneste år til forskning. Da snakker du en 800 millioner kroner I året. Og de vet enda ikke, man har ikke løsningen på MS. Og dette har man sett I ganske mange år tilbake. Man ser det samme I artritt og så leddgikt. En ganske, altså mer sjelden autoimmun sykdom, lupus. Også det samme. Store summer. Så skal vi se da, hvordan ME har stått seg sammenlignet med disse sykdommene. Og da skjønner de fleste at da går det sakte. Det bevilges altså over 20 ganger så mye penger til for eksempel forskning på MS hvert eneste år. Så da kan du jo tenke deg, da vokser dette år for år for år, disse forskjellene. 20 ganger, mer enn 20 ganger så mye penger. Det vil si at ett år med forskning på multiple sklerose, det tilsvarer over 20 år med ME-forskning. Og da kan ikke folk begynne å komme og si at ja, hadde det vært noe der så hadde vi finner ut nå. Det ikke så enkelt. Det må faktisk jobbes med og satses på og bli tatt på alvor. For dette nesten det tydeligste klare fakta som sier at dette har ikke blitt tatt på alvor sånn som det burde ha blitt. Så ser jeg vel at vi nærmer oss en liten pause her. Jeg fortsetter. Litt grann til, før vi avslutter til pausa, så skal jeg gå gjennom litt kjapt om et stort problem på feltet, og som også en av grunnene til at det har vært mye stillstand, og som også mye av grunnen til all striden man har sett. Jeg har tatt ned to tall her, og dette handler om diagnostisering. Fordi en pasient ikke bare en pasient, altså det ikke alltid så lett å definere pasientgrupper. Og I ME så har det vært ekstra vanskelig, fordi man enda ikke har klart å komme opp med prøver eller tester som kan klart vise at jo, det denne sykdommen du har. Dermed må man basere diagnostiseringen på hva man ser når du, altså hva legen ser når han møter pasienten gjennom å ta sykehistorien og en del prøver selvsagt, men det det man kaller en eksklusjonsdiagnose, man må utelukke at det kan være noe annet, og I tillegg så må pasienten oppfylle gitte diagnosekriterier. Og der problemet, fordi her har det vært for å forenkle det, enkelt sagt, to leire innenfor både forskning og klinikk, hvor man har brukt helt forskjellige diagnosekriterier for å sette diagnose på pasientene.
noen av disse diagnoskriteriene veldig vide og ser egentlig bare på symptomet kronisk utmattelse. Altså har du hatt utmattelse lenge nok, og den nyoppstått, så kan du få diagnosen. Andre diagnoskriterier krever langt flere symptomer og funn for at du faktisk skal ha en ME-diagnose, og ikke minst dette kjernesymptomet om at du blir verre etter anstrengelser. Og det fører til dette her, det derfor jeg har opp disse to tallene. For bruker du veldig vide diagnoskriterier, så vil det ende opp med at, eller det tilsier at rundt 2,4 eller 2,5% av befolkningen skal diagnostiseres med ME. For det veldig mange som sliter med symptomer kronisk utmattelse. En ting at det gjelder for en rekke andre sykdommer, som MS og leddgikt og så videre. De har det samme symptomet. Men det gjelder også for veldig mange som ikke nødvendigvis har en sykdom, men som sliter med helt andre ting. Man ser det også i depresjon, utbrenthet og så videre. Så dette sannsynligvis, hvis man skal være veldig vid, så nok dette til og med et lavt anslag, men i studier på diagnosekriteriene for ME, så dette en av de studiene som har brukt veldig vide diagnoskriterier, og endt opp med at da får 2,4% diagnosen. Bruker du veldig, altså de smaleste diagnoskriteriene, som krever mye mer symptomer og en annen type undersøkelse, så ender du opp med langt, langt mindre. Mer enn 10 ganger så få pasienter, så får diagnosen. Enkelt sagt, tar du 1000 personer, 1000 tilfeldig utvalgte nordmenn, og kjører de gjennom en undersøkelse med disse to forskjellige diagnoskriteriene, så vil du med disse diagnoskriteriene få 2 personer med ME-diagnose. Blant de samme 1000 nordmennene, så vil du med disse diagnosekriteriene få 24 ME-pasienter. Altså, det forskjellige pasientgrupper. Og det selvsagt et problem når det skal forskes på sykdommen. Fordi alle blir kategorisert som ME-pasienter i forskningen, og du må leite litt ofte for å finne ut, ok, hva slags kriterier de brukt for å diagnostisere, hvilke pasienter de har forsket på. Og når du har så store forskjeller, altså hvis en forskergruppe forsker på disse 24, så vil en forskergruppe som da hadde endt opp å forske på 2 si at ja, men 22 av disse pasientene, 22 av de 24 vil vi mene at ikke har ME. Så de resultatene dere finner, de irrelevant for oss. Og dette mye av bakgrunnen for at det har vært mye strid på forskningsområdet, og som også gjør det veldig vanskelig å tolke alle de studiene som ligger der ute. Og her har det vært en slags tommelfingerregel nesten, at de forskerne som har jobbet inn mot og mener at det en mer psykiske faktorer som ligger bak her, de har brukt veldig vide kriterier, inkludert mange pasienter, mens de som mener at nei, dette en mer spesifikk biologisk sykdom, de har i langt større grad brukt mer spesifikke kriterier og snevret inn pasientgruppen. Og de mener da at det ikke helt de samme pasientene man forsker på. Det fortsatt en strid rundt dette, men man begynner i stor grad å gå mot at det snevre kriterier som det som teller, og amerikanske helsemyndigheter har i vel flere rapporter nå understreket at å bruke veldig vide kriterier, altså hvor du får en veldig stor heterogen pasientgruppe, det rett og slett skadelig for forskningen og gjør det mye vanskeligere å komme videre. Da tror jeg vi igjennom første halvdel, så da skal dere få en pause. Ok, i denne andre halvdelen så tenkte jeg å gå litt mer inn på hva som har skjedd egentlig siden 2015, de siste par tre årene. Nå kommer jeg til å gå litt mer inn på nå. Altså, nå har vi gått igjennom litt bakgrunn, et lite lynkurs i litt historisk bakgrunn, og litt rundt hvor sykepasienten og hvorfor man der man med mye problemer i møte med helsevesen og samfunn for disse pasientene. Og nå skal jeg prøve å da si litt om hvorfor det grunn til å tro at ting fremover vil bli annerledes.
allerede I gang med å bli annerledes. Og jeg skal begynne med noen nyhetsoppslag som begynte å rulle og gå I store medier I tidlig 2015. Da var det en rekke saker om ME I mediene. Og grunnen til det var at det var kommet ut en ny rapport. Og det høres jo litt kjedelig ut, men denne rapporten den viktigste som har vært gjort noensinne på ME-feltet. Den rapporten var laget av det som da het Institute of Medicine. De har senere skiftet navn, men det har lenge het Institute of Medicine, og det en grein av det amerikanske vitenskapsakademiet, som en veldig prestigetung organisasjon. Og de lager forskjellige rapporter hvor de setter ned fagpaneler for å gå grundig gjennom forskningen på enkelte områder og komme med anbefaling. Og nå var det altså turen kommet til å gå gjennom ME-forskningen. Så det var et panel av 15 fagpersoner, hvorav rundt halvparten av dem ikke hadde noe kunnskap eller noe hadde, altså de hadde ikke vært inne I ME-feltet fra før, de var helt uavhengige. Og så var det en del fagpersoner som hadde erfaring fra feltet. Disse satte seg ned, de gikk gjennom så godt som samtlige av de forskningsstudier som gjort på ME helt siden 30, 40, 50-tallet. Nærmere, jeg tror det 9 eller 10 000 studier. For å se hva man faktisk kan si om forskningen på dette feltet og sykdommen. Og rapportene fra Institute of Medicine veldig innflytelsesrike. New York Times, som liksom verdens viktigste avis kanskje, de har sagt at rapportene fra Institute of Medicine, de I stand til å endre medisinsk tenkning over hele verden. Så det mye prestisje knyttet til de rapportene, og de blir virkelig lyttet til. Så det var mye spenning knyttet til når denne rapporten ble offentliggjort. Hva ville den faktisk si? Og den var klokkeklar. Mye klarere og sterkere enn egentlig både jeg og jeg tror veldig mange andre hadde forventet. Som de sa, så var hovedbudskapet I den rapporten var at dette en alvorlig, kronisk, kompleks systemisk sykdom. Disse pasientene blir dramatisk syke. Hun som sitter der, Ellen Clayton, hun ledet arbeidet, og hun sa på den pressekonferansen I 2015 at dette en reell sykdom, fysiske kjennetegn som må undersøkes og følges opp, og det dette som går igjen I rapporten. Det ble hamret inn på både pressekonferanse og I rapporten, og saker som ble skrevet om dette på, at dette et felt hvor det har blitt hvor det har sviktet, det har blitt alt for lite prioritert, og det alvorlig syke pasienter, og dette en definitivt en fysisk lidelse, I mangel av et bedre ord. Så, I rapporten så går det gjennom veldig mye av forskningen på forskjellige ting, for å si litt om hva kan man si noe sånn noenlunde sikkert om, og hva vet man ikke så mye om. Vi vet at ME ofte utløses av en infeksjon. Mange av de som, ikke alltid, men veldig mange av de som har ME har fått det I etterkant av en kraftig infeksjon. Mest kjente eksempler på en infeksjon som kan føre til ME kyssesykeviruset. Epstein-Barr-virus, som også forsket en del på innenfor ME-feltet, og man ser at ganske en god andel av de som får kyssesyke og får symptomer på kyssesyke, de ender opp med et sykdomsbilde etterpå. Men det gjelder også andre infeksjoner. I Norge har man for eksempel sett et utbrudd av en parasitt I Bergen, som heter Giardia, gir magetrøbbel og infeksjon. Der har man også sett at flere pasienter har endt opp med ME etterpå.
Og man vet at det avvik I immunsystemet, I sentralnervsystemet og I sirkulasjonssystemet. Problemet at man har ikke klart å spesifikt zoome seg helt inn på hva som hovedproblemet enda, og akkurat hvor man bør lete videre. Det gjort for lite forskning, men man vet at det noe galt I de systemene. Man ser også at pasienter sliter med kognitiv funksjon. Flere studier viser det. Og det ser også ut til å ramme flere kvinner enn menn. Anslagsvis kanskje 70% kvinner, men det litt for dårlig forsket på til å si helt sikkert. Men sannsynligvis det flere kvinner som får ME enn menn. Det ble jo da den tidlige historien når dette kom inn I forskningsverdenen på 80-tallet. Og dermed understreke at når det kom inn I forskningsverdenen på 80-tallet, så betyr ikke det at dette en sykdom som dukket på 80-tallet. Dette har man sett lenger tilbake I tid. Fra mellomkrigstida og 50-tallet finnes det forskningsrapporter som viser et helt klart ME-lignende symptombilde, men det var først på 80-tallet og oppmerksomheten I USA at det virkelig begynte å bli gjort mer studier på sykdommen. Og I den perioden så ble det jo selvsagt brukt mot disse pasientene at det var flere kvinner enn menn som ble rammet. Fordi det, som jeg sa I starten, da ble jo dette stemplet som en eller annen, som at dette var kvinner som ikke tålte moderne liv, og det jo dessverre vært et problem I en mannsdominert bransje, som sies forskning, at de har lett for å dra noen merkelige konklusjoner, som selvsagt bare tull. Og det overhodet ikke noe uvanlig at at flere kvinner enn menn rammer seg en sykdom, eller motsatt for den saks skyld. I de aller fleste autoimmune sykdommer, for eksempel, så det langt flere kvinner som rammes enn menn. Man ser det I for eksempel MS, man ser det I denne sykdommen jeg viste I stad, lupus, når jeg viste alle disse forskningsbevilgningene. Der det nesten 10 ganger så mange kvinner som rammes enn menn. Men det jo ingen som mener at det fordi kvinner ikke takler det moderne, stressende, tøffe livet. Det jo bare sprøtt. Men det lett å ty til enkle forklaringer, som når man ikke har noe bedre å komme med. Da bør man kanskje holde kjeft, tenker jeg. Hvis det noen som interessert I å se noe mer på den rapporten, som trenger ikke lese hele, for den på 300-400 sider, men det finnes enkle sånne guider for leger, har de lagt ut, som en kort liten pakke, og det finnes sammendrag av rapporten og så videre på nettsidene til Vitenskapsakademiet I USA. Og for eksempel, har man en lege, så jo dette en fin liten pamflett å vise til, fra et virkelig anerkjent, en anerkjent faggruppe, og som noe leger kan tro på, for å si det sånn. Så, hva skjer nå da? Jo, nå skjer det faktisk ganske mye, og grunnen til at jeg begynner med den rapporten fordi det var allerede litt I gang, men den rapporten sparket virkelig mye mer fart I sakene. Fordi den har såpass stor gjennomslagskraft, og det noe myndighetene tar på alvor, så har det faktisk skjedd veldig mye etter at den rapporten kom ut. Det var også da denne topplederen I det amerikanske helseinstituttet begynte å virkelig ta tak I dette her, uttale seg offentlig om at dette noe et område vi har sviktet på. Nå skal vi begynne I hvert fall å ta igjen det tapte, og det skal skje bedre ting enn før. Og da det mange forskningsmiljøer som blant de ypperste I verden, som da etter hvert har begynt å involvere seg, og som ikke var involvert I hjemmeforskning tidligere. Denne fyren her, han heter Ian Lipkin. Han jobber ved Columbia University I New York, som et av de fremste universitetene I verden, og han anerkjent som en av de aller beste forskerne I verden når det kommer til infeksjoner og immunsystem. Han leder et laboratorium der, og de har gått ganske tungt inn I hjemmeforskningen, kommet på flere studier, og han vært også veldig klokkeklar når han snakker om sykdommen. Det en alvorlig sykdom. Disse pasientene virkelig syke. Her må det satses mye mer penger. Og dette også en fyr som blir lyttet til. Og dette en fyr som møter helsetoppen I USA jevnlig. Og han har sagt I flere intervjuer at han bruker enhver anledning
til å snakke opp ME-forskning og fortelle folk at her må det gjøres mye mer, her mangler det masse, og det utrolig spennende. Han har blant annet, altså hans forskergruppe har blant annet forsket en del på immunsystemet hos ME-pasientene, ganske mange ME-pasienter, over 200 stykker. Og de har sett klare avvik i immunsystemet, det et eller annet galt der, og så har de også, i hvert fall en av disse studiene som kom, så har de sett noe som kanskje spennende. Det må selvsagt gjøres mer forskning for å se om det stemmer, men de så at det så ut til å være en liten forskjell, eller en ganske stor forskjell, mellom pasienter som hadde hatt sykdommen i kort tid, under 3 år, og de som hadde vært syke i lengre tid, over 3 år. Litt enkelt sagt så så de vel at immunsystemet, når du hadde vært syk kort, det var mer overaktivt, mens det så ut til å på en måte fade ut og bli nærmest underaktivt, jo lenger du hadde vært syk. Det kan også, hvis det viser seg å stemme, det vet man ikke enda, det må gjøres flere studier, men det kan også være med å forklare hvorfor man i tidligere studier ofte har ikke funnet store avvik når man har sammenlignet store grupper. Fordi hvis du har en stor gruppe som overaktiv og en stor gruppe som underaktiv, så vil de utligne hverandre, og så ender man på et gjennomsnitt. Så dette jo interessant i forhold til det jo mange snakker om, at mest sannsynlig, og jeg vil si helt sikkert, vil man i denne sykdommen, om man ikke har en test eller prøve som kan si at ja, du ME, her vil det ligge en gruppe sykdommer som får den diagnosen, som sannsynligvis litt forskjellige årsaksmekanismer, eller i hvert fall litt forskjellige faser. Kanskje til og med vil man ende opp med forskjellige navn. At det vil være noen undergrupper her, som forskningen vil avsløre etter hvert. Så får vi se om det de ser da, stemmer med videre studier. Men de har gjort flere studier og holder fortsatt på med mye spennende. Og som sagt, en toppforsker i et topplaboratorium og en som virkelig blir hørt der ute. Og så det noen da, som jo har engasjert veldig mange i Norge. Og det de to, denne gjengen her, som sikkert veldig mange her har fulgt med på og hørt om. Dette to leger og forskere på kreftavdeling Paukeland sykehus i Bergen. Nå skal jeg, dette en historie jeg fulgte ganske tett med å gå med boka. Så jeg har møtt de mye og fulgt den forskningen jeg har gjort lenge, helt siden de startet i 2009 egentlig. Og enkelt sagt, det de så var at de tilfeldigvis en dag fikk en kreftpasient som også hadde ME. De behandlet, denne pasienten fikk tilbakefall fra kreften sin, han ble behandlet, ble bra fra kreften, og så fikk tilbakefall, ny behandling, tilbakefall, ny behandling. Så jeg tror det var gjennom 3 eller 4 runder med behandling for kreft, så viste det seg at i en av de behandlingene, så ble også denne pasienten veldig mye bedre av ME-symptomene som hun hadde slitt med i mange, mange år, lenge før hun fikk kreft. Hun var temmelig dårlig ME, og i den perioden så opplevde hun plutselig da, å få en kraftig bedring, som var såpass at hun kunne plutselig dra på utenlandsferie og så videre. Altså det var ganske oppsiktsvekkende, og såpass at Øystein Fluge, som er han der til venstre, som behandlerne, syntes dette var såpass rart at han ble interessert. Og i den behandlingen hun fikk da, den var da annerledes enn den behandlingen hun fikk de andre gangene, hvor hun ikke ble bedre fra ME-symptomene. Så Fluge begynte å tenke, ser man et eller annet her? Han hadde ikke peiling på ME, kunne ingenting om det. Men han som en god forsker bør være, han ble nysgjerrig. Så begynte han å gjøre, han og lederen hans da, dette Ola Mella, som leder kreftavdeling, de bestemte seg for å gjøre noen små undersøkelser. De begynte med noen få pasienter, testet ut et medikament som slår ut en del av immunsystemet i en periode, og ville se om det fungerte på ME-pasienter. Og i de første studiene så fikk de positive resultater. De hadde også en liten, kontrollert studie, som det heter, hvor de ga i en gruppe en placebo-medisin og en gruppe denne kreftmedisin som heter rituximab, og fikk også der store forskjeller mellom gruppene. Så de trodde at ok, her,
Her dette annet. Vi må gjøre en skikkelig stor studie for å se om faktisk dette medikamentet kan fungere mot ME. Så de har nå gjennomført en stor studie på over 150 pasienter, hvor halvparten har fått placebo-medisin, og halvparten har fått denne kreftmedisin. Og det litt feil å kalle den kreftmedisin, det en immunologisk medisin som også brukes i autoimmune sykdommer som for eksempel leddgikt. Rett og slett fordi det demper aktiviteten i immunsystemet og dermed fører til bedring i flere av disse autoimmune sykdommene. Og det har vært deres teori at kan ME være en autoimmun sykdom og ergo kan denne medisinen hjelpe. Så det nå sikkert mange av dere som har fått med dere, og som jeg vet tunge nyheter for mange, for her har det vært knyttet veldig mye håp til dette her. Kunne det endelig være et medikament som i hvert fall for en del av pasientene kunne fungere? Men nå i høst, de har ikke publisert studien enda, men de gikk ut og sa at de har fått resultatene, analysert de, og denne studien som på over 150 pasienter, den det man sier kaller negativ. Altså de finner ikke forskjell mellom de som har fått placebo og de som har fått medisin. Det vil si at de må konkludere med at denne medisin ser ikke ut til å virke, i hvert fall ikke på den pasientgruppen de har hatt med i studien. Det tungt trøkk i trynet for veldig mange M-pasienter, det skjønner jeg veldig godt. Det kan være flere forklaringer på det. Det virkelig ikke uvanlig at man har mindre studier som tyder på effekten av et medikament på tvers av all medisinsk forskning. Så ser man ofte det, og så skal man gjøre en større studie, og så får man ikke det samme resultatet. Da får man et negativt resultat. Og det kan det være mange grunner til, som sagt, og det kan bare egentlig videre analyser og videre forskning vise. Men som de sier, her nå, så denne medisinen ute av bildet. Det ser ikke ut til å funke, og hvis det viser seg at den funker på en liten gruppe pasienter, det ikke umulig, det kan fortsatt være det, at det et eller annet i metodene de har brukt som gjør at de ikke klarer å se forskjeller. Men da må man sannsynligvis først vite mer om sykdomsmekanismene bak, for eventuelt da plukke ut de som har en effekt hvis det finnes en sånn gruppe. Så det var veldig trist, for dette har jeg også snakket mye om, og det var, som jeg har sagt, grunnen til at jeg ble veldig opptatt av den forskningen de holdt på med, var at det var noe helt nytt. Og hvis det hadde vist seg å stemme, hvis dette medikamentet som slo ut en del av immunsystemet gjorde at ME-pasientene ble bedre, så hadde det vært det største gjennombruddet vi har sett innenfor ME-forskningen noensinne. Da ville man visst at i hvert fall for en andre av pasientene så det et sentralt problem i immunsystemet, og man hadde visst mye mer hvor man kunne leite videre. Nå det liksom litt tilbake til tegnebrett igjen da, men så det viktig å huske på, eller ha i mente her, at for mange tenker da, nå kommer sikkert ikke dit å gjøre noe mer. Men det jeg snakket senest med Øystein Fluge forrige uke på telefon, og de har ikke tenkt å gi opp. De fortsetter å forske, de har masse pasientprøver, en stor sånn biobank som det heter, med masse flere tusen blodprøver som har fulgt pasienter over lang tid. Og der ligger det masse muligheter til å gjøre spennende forskning. De gjør jo også annen forskning, de har ikke bare forsket på medisin, men de prøver å finne ut årsaksmekanismer. Og de ser også på eventuelle, det andre immunologiske medisiner som kan virke. De har noen lovende spor der, men de trenger større og bedre studier for å se om det faktisk stemmer. Men de har ikke gitt seg, og det viktig. Og de sitter på et unikt pasientmateriale som veldig få andre i verden gjør, med prøver som kan forskes på. Og en av de tingene de har forsket på skal jeg bare gå litt inn på, for det også spennende og sier litt om noe av strømningene man ser nå, hva som på en måte hot. Dette et enzym som
driver og jobber I mitokondriene inne I cellene, som liksom cellenes kraftverk, kroppens kraftverk. Og det forskerne på Haukeland har sett på I pasientene sine at kan det være, ettersom ME en sykdom hvor pasienten rett og slett blir syke av anstrengelse, det naturlig å tenke et eller annet galt med energiproduksjon. Altså, og det foregår I mitokondriene I cellene, og dette enzymet her, da, som heter PDH, pyruvatdehydrogenase, sentralt I energiproduksjon. Enkelt sagt så har de sett I en nok så stor studie at de mener å se at et eller annet med dette enzymet ikke funker helt som det skal. Og det kan da, spekulerer de, være med å forklare den voldsomme utmattelsen og også muligens en opphopning av melkesyre, som også har enkelte studier som tyder på. Det fortsatt tidlig fase, det må bekreftes andre steder, men det veldig spennende, og hvis, altså det ikke det. De ikke den eneste forskergruppa som ser på dette med energiomsetting. Det et av de heiteste temaene på ME-forskningsområdet akkurat nå, og det flere andre studier som ser problemer med energiomsetting. Og veldig mye av forskningsinnsatsen I flere av disse elite forskningsmiljøene som involvert, det retter seg mot nettopp det. Det som også litt fiffig med den studien de gjorde, var at de hadde noen friske muskelceller som de putta I ME-blod, litt enkelt sagt, for å se hva som skjedde da. For å se om det påvirket, da. Altså når du putta celler fra friske personer opp I blodet til ME-pasienter, gjorde det noe med energiproduksjonen I cellene. Og de så at det så ut til å være en påvirkning der, som kunne tyde på at noe var altså det var noe I blod hos ME-pasientene som påvirket disse friske cellene I negativ retning. Og var da nok en ledetråd mot at kanskje det et problem I det systemet hos pasientene. Men som sagt, det tidlig fase, men det en av mange studier som viser at det med energiproduksjon, det kommer til å komme mye mer av, og mye mer forskning på ME-feltet I årene fremover. Vi ser allerede flere studier som tyder på at det noe som ikke helt som det skal der. Så ja, dette denne studien, og Kavli-fondet som har sponset en del av forskningen I Bergen, de har blant annet hatt en liten artikkel om akkurat den studien, så hvis man vil lese en sånn enkel fremstilling av det, så går det an å gå inn på den nettsiden, eller søke dette opp på nett. Så får vi se da om videre forskning bekrefter at det stemmer, eller om det også kan vise seg å være feil. Det vet man ikke enda. Så, da jeg tilbake til det bildet jeg begynte med. Og det denne fyren da, som jeg snakket om en, som jeg sa var en av verdens fremste forskere, og det det. Han heter Ron Davis. Han leder et laboratorium som jobber med genforskning på Stanford University I USA. Og han har en sønn som veldig dårlig med ME. Dette sønnen hans, dette fra en artikkel I The Washington Post. Her Ron Davis. Og han så dårlig at som Davis, som faren hans selv sier I artikkelen, kan ikke lese, kan ikke høre musikk, kan ikke skrive, men når legene gjør en rekke undersøkelser, han ser alt ut til å være normalt. Han var en flink fotograf, reiste verden rundt og jobbet med det, og ble plutselig syk etter en infeksjon, som jo klassisk, og har bare blitt dårligere og dårligere, og noe helt sengliggende, stelles av foreldre og hjemme. Og det har selvsagt gjort at Ron Davis, da, som da fra før var en av de fremste forskerne I verden, fant ut at dette må han dedikere livet sitt til,
og prøve å finne ut av hva for å hjelpe sønnen sin. Her har vi han igjen. Dette Ron Davis på et møte I New York I 2012, som jeg var så heldig å få lov til å være med på, hvor de hadde en sånn brainstorming, en rekke forskere. Og han da regnet som en av de fremste, han en av hjernene bak det som heter Human Genome Project, hvor de kartla hele det menneskelige genomet, hele oppskriften, altså livets bokbok på en måte. Det var et 10 år langt prosjekt, milliarder av kroner, og han har utviklet en del av den teknologien som gjorde det mulig. Og Atlantic Magazine kåret en av nåtidens største oppfinnere, sammen med blant andre Elon Musk, som sikkert noen av dere har hørt om, mannen bak Tesla. Han en kapasitet på feltet. Han kjenner også da selvsagt veldig mange andre fremragende forskere. Og han har hatt brainstorm-opplegg sammen med Nobelprisvinner I medisin og kjemi og andre toppforskere på området, og samler veldig mye folk som alle da blir engasjert inn I hjemmeforskningen, og han utålmodig. Og noe av det han har gjort da, også veldig tidlig fase, men som han har snakket litt om, denne her greia her. Det en sensor han har utviklet, som de mener kan måle aktivitet I celler, altså ned på cellenivå. De har gjort forsøk nå på noen pasienter for å se på hvordan immuncellene hos ME-pasienter reagerer på belastning. Og de har da sett I da disse første forsøkene de har gjort at det ser ut som de ikke henter seg inn igjen på samme måte som det friske celler vil gjøre når det blir utsatt for belastning. Og han veldig nøye med å understreke at dette I så tidlig fase. De må gjøre masse mer studier og forskning, men hans håp jo at de skal at det skal være mulig å finne en relativt enkel metode for å kunne skille ME-pasientene fra andre pasienter, og at det kan brukes til å vise, altså til å diagnostisere, rett og slett, og så si noe om hva som galt. Så, en av de forskerne han har fått inn I feltet, eller som I hvert fall samarbeider med han, det en annen fyr som heter Davis, faktisk, på Stanford, samme universitet. Han heter Mark Davis, og han en sånn stjerne innen immunologi, forskning på immunsystemet. Og de kom nylig med en stor studie de også, på ME-pasienter, hvor de så at nok en gang, samme som andre har sett, at det noe galt I immunsystemet, og han var ganske tydelig, Mark Davis, på at det var Altså det de så var mer enn det han egentlig hadde forventet på forhånd. De så at når de testet på en måte postbudene I immunsystemet, signalmolekyler, de som bringer beskjeder fram og tilbake og orkestrerer hele immunresponsen, så de ting som pekte mot altså inflammasjon, betennelse, og de så også sammenheng mellom noen av disse molekylene og symptomer da. Noe som sentralt når man forsker på sånn type ting. Han har antydet at noe av funnet, han mener noen av disse funnene de ser peker I retning av autoimmunitet. Det selvsagt ikke bevist, men de har også nå foreløpig andre resultater som de har snakket litt om på konferanser, som tyder på at ME-pasientene har immunceller som oppfører seg som om de slåss mot noe. Altså litt som man kan se I for eksempel en sykdom som multiple sklerose eller kreftpasienter som man også har sammenlignet med, at det skjer ting I immunsystemet hos pasientene som tyder på at det noe ikke som det skal være, og at de reagerer på noe. Så får vi se nok en gang da. Det trengs mer forskning. Det trengs det alltid, men denne type studier, ganske store studier av anerkjente grupper, har ikke blitt gjort på denne måten før, og de kommer nå mye hyppigere enn før. Noe som med på å snu holdning til dette her, blant kanskje de viktigste personene for at dette skal gå fremover, nemlig det medisinske miljøet og de forskerne som der.
Så det selvsagt et spørsmål om penger da. Fortsatt mangler det fryktelig mye penger. Så litt sånn morsomt, det var jo nå for bare, det ikke lenge siden, noen uker siden, så var det en annen mass, holdt jeg på å si. Det var altså Ron Davis som leder dette prosjektet på Stanford. Han sleit med å få inn nok penger, og han, det alltid vanskelig å få inn store nok summer til å gjøre solid forskning. Så viste det seg da at det en person, ingen vet hvem som kaller seg for Pine, altså Ananas, som har startet et forskningsfond, fordi han sitter på et lass med bitcoin, som sikkert noen har fått med seg hva i det siste. Denne digitale valutaen som plutselig har steget så mye verdi at folk har blitt mange millionærer. Og han sitter med en av de største beholdningene i verden. Og han bestemte seg for at, ja, jeg skal donere rundt 800 millioner kroner til diverse gode formål jeg i løpet av noen måneder fremover. Så det har han gjort. Og en av de største, jeg tror det den største donasjonen, på 5 millioner dollar, altså nesten 50 millioner kroner, den ga han til ME-forskning. Og til denne gruppa til Ron Davis på Stanford, som da tenkte, bare så for seg at ok, vi har bare penger til et år, og som nå har fått helt andre muligheter til å drive systematisk fremover uten å være så bekymret for penger. Så tenk meg, 5 millioner av masse penger. Det ikke så mye, altså, når det kommer til forskning, som jeg viste her i stad. 800 millioner til MS-forskning hvert eneste år fra Folkehelseinstituttet i USA. Men på ME-feltet det veldig mye, og disse folka får gjort mye med 5 millioner kroner. Det veldig viktig, og jo en litt morsom historie som også viser litt om bevegelse på feltet. Nærmer jeg meg avslutningen her. En annen ting som har skjedd, det kommer fra de amerikanske myndighetene, Folkehelseinstituttet der. De har nå gått ut og finansiert 3 ME-forskningssentre. Altså, det 3 forskningsmiljøer som har fått penger til og dedikere seg til ME-forskning fremover, og fått en god pott. Og det 300 millioner kroner over de neste 5 årene. Nå fordeles på Ian Lipkin, som vi så her i stad, og hans gruppe. De skal se blant annet på sammenheng mellom infeksjoner og ME. De skal se litt på, kan det være autoimmunitet inne i bildet, energiomsetting i cellene, og mage-tarmmiljø, som også et veldig hot tema i forskning, altså mikrobiome, alle de bakteriene og mikroorganismene vi har inni oss, som ekstremt mange og som påvirker kroppen, og i stor grad immunsystemet på mange måter. En annen som har fått penger her, det denne fyren og hans gruppe, også en veldig anerkjent forskergruppe. De skal også se på immunsystem, energiomsetting og mikrobiome. Så har du Maureen Hansen og hennes gruppe fra Cornell, som også et veldig kjent universitet. Masse gode forskere. De skal teste ME-pasientene gjennom en fysisk stresstest, for å se om de kan framprovosere da mer funn i for eksempel hjerne, immunsystem, betennelse. Fordi ME-pasientene blir sykere av anstrengelse, så det mer og mer vanlig at forskere ønsker å utsette pasientene for en, i hvert fall en viss grad av anstrengelse, for å se om det skjer noe i kroppen da, underveis og etterpå. Kanskje det det som må til, at man rett og slett må framprovosere dette krasjet ME-pasientene får etter anstrengelse, at det da man faktisk kan finne noe ut av hvor problemet sitter i kroppen. Og disse skal også samarbeide. Det satt så mye på det, at de skal snakke sammen, dele data og så videre og så videre. Og dette også en satsing som man aldri har sett noe lignende av før på ME-feltet. Det helt nytt. Det ganske mye penger. I hvert fall på ME-feltet det mye penger. Og det vil generere mye mer enn bare akkurat dette også, for disse samarbeider med andre grupper, interessen vil øke, så bygger dette på seg. Da vi tilbake til denne fyren her da, lederen for Amerikansk Folkehelseinstituttet, som også selv, altså Folkehelseinstituttet selv i USA, også blant dem som har gått inn og skal gjøre en
studie på en 40-50 hjemmepasienter, altså en mindre studie, men hvor de skal altså dundre løs med alt de har av sofistikert, avansert medisinsk teknologi, og grave etter spor som kan vise veien videre. Og det sannsynligvis, vil jeg tro, den grundigste, altså dybde studien som gjort på ME-pasienter noensinne, det de gjør på det amerikanske folkehelseinstituttet, og som i godt i gang allerede, og som ryktene sier at de også ser ting som interesserer de veldig, blant annet når det handler om denne energiomsetningen i cellene og energiproduksjonen i kroppen, at det kanskje kan ligge noe der. Uansett, alt dette her vil gi mye klarere spor videre. Det vil være både oppturer og nedturer. Noen ting de finner vil vise seg ikke stemme, men det vil sakte men sikkert da bringe feltet videre mot bedre. Altså mer kunnskap om årsaker, og da det viktigste for alle de, eller i hvert fall de fleste som sitter her, tenker jeg, og pasienten altså, effektiv behandling. Som kan hjelpe, for i dag finnes det virkelig ikke noen virkelig effektiv behandling mot dette. Dette et av mine favorittsitater fra de siste årene. En amerikansk pasient som også har vært veldig aktiv med å drive lobbyvirksomhet overfor myndighetene for mer forskningsmidler. Og han ble ringt opp av sjefen i Folkehelseinstituttet, han vi så i stad, rett før de skulle ut med pressemeldingen om at nå skal vi virkelig gjøre noe. Dette ikke bare to ord, nå skal vi ta tak i dette. Da ringte han sjefen selv, Robert Miller på forhånd, og fortalte hva som skulle skje dagen etter. Og da sa Miller til Science Magazine dagen etter at nå er det faktisk i ferd med å hente oss ut av Sibir. Som jeg mener er et veldig dekkende utsagn, og som også det jeg har prøvd å formidle litt her i dag, at nå er det et håp der som ikke har vært der tidligere. Tusen takk for oppmerksomheten.